Yeah. I'm hexed and spell locked and everything. I got to dispel your fear. What's your mana? That's 60. Better than the shaman anyway. Yeah. Frank. Oh, got a big fear. Really? Trying to lose every single fear. Okay. Next fear on the warlock, I'm gonna open with cooldowns on the warrior. They're on me. Yeah, popping guardian. Okay, next fair, let's go hard. The warrior. I was feared. Got it. Go. If you can. I'm feared. I'm fearful. Watch out. I got every cooldown. You're fine. Silence, warlock. Wanna change shaman? Okay, does he have trinkets? Nope. Okay, in 10 seconds. Yep. I'm getting a fear on the warlock. No, I wanna change now. No. Trinket of the fear. Oh, he's getting feared over here. Second you. Hold on, I can stand next. Man, you're losing me, honey, watch out. Bank thing. Aura mastery. He's dead. 30k shadow order. This tester is streaming actually. What the hell is up with my super crits on Shadow of Death today? Man, I LOS'd like every single one of his spheres except for the one you fear warded. Oh, that was fucking boss fight. Yeah, that was really, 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 really pro. Are you frapsing this? I started frapsing in the middle of the map match, but I got the Swedish things. Well, I pillar hugged was, like a boss. That was here. A fuck. Jeg skrev en ignorant når det er 2-4. Sikkert de samme. Løper vi feil vei, eller hva skjer? Hør det med. Skal vi... Vi må gå hen til. Kan han se meg? Nå prøver jeg å gi til traps. Han kan se meg. Ja, han har mark. Ja, vi spiller. Fuck, han fikk åpne. Prøv å gi trap, gi trap, om du kan. Kan ikke. Trinket den her, altså. Prøv begge. Jeg måtte trinke det. Jeg bare kjører fullt ut på det her drittsenteren her hjemme. Jeg må blokke petten. Han ser. Jeg kiter det. Ja. Vent da, hvis du hopper ned så kan jeg pulle deg opp igjen. Gjør det nå. Fort. Gå opp. Ok, greit. Se da! Motherfucker. Der. No. Come back when you can learn to play. Uberpool. Fittig. Støkk han fyren her. Jeg hater den. Ja, jeg gjør det, altså. Det er ikke mange jeg gidder å bry meg så mye om in-game at jeg anstrenger meg for å hate noen, men han her er så tard. Han er så dårlig. Jeg ser bare lol. Det er ikke om han skulle spille til en annen klasse. Men det smarte er at vi kan tape, det er det som er gøy. Ja, det er anticounter.com.org. Etters ting. Her kommer Deterrence, fordi jeg holder på Otto. Nei, han går på meg nå. Vi spør seg den første her, da. Jeg bare shrinker den trappen her. Ah, tror egentlig bare petten min tok den. Jeg er så lol at jeg blir sola av en hørsens pet der. Du er ikke den eneste. Nå har jeg ingenting her. Slå dem med healerbakken. Er han dead? Eller er han fiende? Jeg drepte den. Men jeg må sitte i full cycle. Ja, jeg prøver ikke det. Du skulle sett jeg drepte den enderen, altså, faen. Let's try go for the other one. He's gonna solo me now. Kick for. Ja. Ja. Ja, du, hei! Ramster! Såpass. Hallo, Kogs. Hallo, han kommer til å gå hardt på meg, og så får han en kill, og så bare, lol, we are very good, yes. Probably the best team ever.
Da er jeg åpen på han. Bare stikk av soloen. Jeg bare løper i veien. Vi kjører solo på han. Fake han. Hopper ned. Jeg fikk en trinket på Gogs da, så... Da går jeg fairy Gogs. Kort til å restelt deg. Fairy han. Full. Går på litt under igjen. Petten min bare... Petten har solo meg. Ja. Så han ser Gogs neste. Blokker her. Nå har han. Han er sånn. Full trap. Ja, han sitter så lenge jeg kan, jeg. Skal type Gogs, jeg. Fair Gogs, ja. Han kommer til å gå full ring Gogs nå. Neste. Får du core på han? Jeg blir kicka. Men jeg healer det. Jeg er full scatter. Jeg får gjort noe. Han der var... Jeg skal fair den. Ja, men jeg blokka, jeg blokka. Hater. Scrap, scrap. Hvorfor faker han? Tror han at jeg skal kicke igjen? Han hadde fått cycle, han hadde han ikke faker der. Idiot, altså. Shadow Priest kick er ganske... Ja, det er så typisk når du blir kicka en Shadow Priest. Den er så unexpected, den er ikke kicka. Best kick du opp. Åh! Nei, må jeg gå ikke an å hoppe og så blinke inn igjen. Det er så episk, ja. Ja, det er bra at du killer deg sånn at du fortsatt har sjanse på å ta oss. Nå er jeg så pissed. Give me attention. I just wanna make you sweat. Åh, den her var så deilig. Hvor er det? Den var så deilig.